Det er lenge siden jeg har stått opp 6 om morgenen, men det var nødvendig i dag for å rekke toget til Hamburg. Heldigvis fikk jeg en kopp med kaffe på vei til togstasjonen. Uheldigvis mistet Martha sin i fortauet. Det var det tristeste jeg så i København før jeg satte mine ben på toget. Retning Hamburg. Når vi kom til Hamburg, var det på tide med det neste og siste toget for dagen. Etter det var jeg fremme i Berlin, og med en gang følte jeg meg tyngre i hodet. Om det var mangel på mat eller syn av en by som enda hadde rester av krigen i seg, med blokker som var grå lik som skyene, men med veggmalerier som ga meg følelsen om et håp for en lysere fremtid, hvor samholdet beseirer eneveldet. Gatekunsten brakte de grå blokkene til livet, og jeg tok meg selv i å smile når jeg så en vegg med hender flettet sammen. Men jeg tror at det enda er noen tyske mennesker som sitter igjen med skammen. Jeg sovner til lyden av Berlin sitt jungelleven av trafikkdreven støy, og et uteliv der hvor jubelen, den er høy. Jeg våkner neste morgen til industrimaskiner som spiller med sine instrumenter på asfalten. Så jeg våkner og kommer meg til frokost klokken 09.00. Fra frokostbordet går jeg sammen med noen av Norges fremtidige jazzmusikere, produsenter og beatmakers. Jeg vet allerede at lommeboka skal frem i det vi ankommer musikkforretningen. Jeg forlater forretningen med en ny veske til lokka mine og en lettere lommebok. Jeg kjenner at jeg er sulten og at det nærmer seg lunsjtid. Så jeg kjøper en kringle og et stykke pizza. Lommeboka blir enda lettere. Vi får i oss mat før vi går på T-banen for å komme oss til et kunstmuseum hvor vi skal møte opp med fremtidens norske kunstnere, fotografer og filmskapere. Jeg liker kunst jo mer jeg ser av det, og jeg kjenner meg hjemme når føttene mine tar plass foran hvert fotografi jeg steller meg ved. Unike er de, i sort og hvitt. Der finner jeg farge i det fargeløse, glede i det sorgfulle. Skulle bare ønske jeg fikk mer tid til å vandre i museet. Men tiden er knapp når den står stille, så jeg slår følge med 3 av fremtidens fotografer for å sitte på Henrys kafé. På veien dit møter vi en kompis av den ene jenta, som var i vårt selskap. En norsk gutt som bor i Berlin, men var fra Bærum. Imens de 4 andre rundt bordet får kaffen sin og prater om fremtidsplaner, ambisjoner, penger, felles bekjente og hvor god kaffen var, så sitter jeg enda og venter på min. Jeg begynner å bli rastløs, så jeg spør hun jenta som kjente Bærumsgutten i Berlin om jeg kunne låne en sigarett. I det jeg tar det første draget kommer kaffen min, og jeg begynner å tenke at hvert drag er bare en forskyvning til mitt neste liv som kunstner, gjenfødt et annet sted i en annen tid. Men før jeg rekker å fullføre tanken er sigaretten borte, kaffen er tom, og tiden er gått oss forbi. Så vi går fordi den ene av de 3 opprinnelige tipset oss om en fantastisk butikk, med retro bekledning for kvinner og herrer. En butikk for alle som er, inkludert meg selv. En som ikke har penger, men forlater butikken for de fleste med de meste av pengene jeg hadde igjen borte. Gensere, bukse og en fargerik skjorte, men det var i høyest grad nødvendig. Fordi kvelden skulle bli tilbrakt på Biflat i Berlin. Jeg kommer inn døra, og jassen svinger den igjen. Det er fullt leven i salen, som er stappet full av damer og menn. De som spiller er legender, som har spilt på samme klubber rundt om i verden, hvor gudene i jazzhistorien også spilte. Før jeg skulle gå på scenen for å spille det siste numret denne kvelden, fikk jeg høre historier av en gammel trommeslager som fortalte om sitt liv. Han fortalte om Chet Baker, Jon Christensen og Bill Evans. Og jeg bare lyttet, for dette var musikk for mine ører. Og lyden fra musikken som ble spilt, og snakket som ble pratet, forsvant. Men plutselig satt jeg bak trommene, og svetten den rant. I panna, jeg spilte 2 låter, og jeg ble så stolt at jeg måtte sende melding til mamma etter jammen var ferdig, i det jeg gikk tilbake til hostellet i månedskinnet.
Da følte jeg at det å tape noe jeg kan. Men nå vet jeg hvordan det å vinne. Så jeg legger meg i senga for å forsvinne til morgendagen. Husk å ta vingene før du spiser sommerfuglene. For om du blir jaktet i drømmene dine, må du snu deg og jakte etter dem. Jeg våkner til solstråler som skinner gjennom vinduet i morgendagen som jeg forsvant til i går. Følelsen av stolthet, den henger enda igjen. Så jeg går i dusjen og renser av meg følelsen av stolthet, så dagen min endelig kan starte. Kommer meg ned, setter meg rundt frokostbordet og begynner å spise en bolle fylt til randen med yoghurt og musli. Mens jeg ser på kaffekoppen som venter på å bli drukket. Min venn og jazzgitarist Elias sitter på min høyre side og forteller til en jente om gårsdagen og hvor rått det var når jeg spilte på jammen. Jeg sitter der og vil helst unngå å prate om meg selv. Men jeg smiler og sier takk når han sier det var helt sykt å se på gårsdagens avslutningsnummer på B-flat jammen. Planen for i dag er en busstur rundt i Berlin sine gater. Jeg går opp trappen på en toetasjers buss for å finne meg en vindusplass så jeg kan observere denne byen på alle sider den gjemt vekk for en fotgjenger. Bygninger med kupler, engler av gull, kors som følger, med av samme material. Endeløse veier med butikker, jeg kikker mest på alle menneskene som går fort forbi. Det virker på dem som om det er noe de må rekke. Eller er det sånn vi alle beveger oss, i et forsøk på å komme tiden i forkjøpet? Prøver vi alle å løpe ifra oss selv? Bussen stopper ved steinene som ble bygd til minne om jødiske menn, kvinner og barn, som ble forsøkt utryddet under 2. verdenskrig. Det sto til sammen 2700 steiner der for å kompensere livene til 6 millioner jødiske mennesker. I det jeg sakte beveger meg nærmere minnemerket, finner jeg meg selv stående på et åpent felt av en gressplen. Og i kroppen min føles det ut som at bombene blir sluppet over Berlin igjen. Det ringer i ørene. Omverdenen rundt meg spinner fortere og fortere. Jeg faller nesten over ende, og alt blir svart. Men kroppen beveger seg, selv om sinnet mitt er hardt preget av hvor jeg befinner meg. Så hører jeg en stemme i det fjerne, som spør om det går bra. Lyset blir skrudd på igjen, og min venn Trull står foran meg. Jeg ser på han at han ser ubehaget som har besatt kroppen min i det vi går blant steinene, med roser av håp lagt på toppen. Men ubehaget i kroppen blir for mye, så jeg spør om vi skal gå tilbake til bussen for å dra videre. Vi tar en kaffekopp hver før bussen tar oss med til neste destinasjon. På nytt befinner jeg meg i 2. etasje og ser ut vinduet på alle de ulike menneskene som utgjør Berlin. På veien ser jeg et skilt. Berlin elsker deg. Elsker byen meg? Elsker Berlins befolkning meg? Eller er det bare et skilt for turistene som gledelig tar bilde av det for å vise til familie og venner når de kommer hjem? Jeg ser på alle menneskene som stresser seg frem og tilbake hvor enn de går. Jeg ser på de unge og de som har levd i flere år. Jeg hører på trafikken sin symfoni av horn og sinte bilister. Jeg ser en kvinne som mister posene sine med varer. Jeg ser på de som klarer å finne kjærligheten. Jeg ser på de som stirrer tomt ut i evigheten, før jeg går av bussen på det siste stoppet på bussturen. Østsiden sitt galleri, som er en lang vegg, fylt med alle slags forskjellige typer malerier. Denne veggen skilte en gang i tiden Vest- og Øst-Berlin fra hverandre. Veggen ble satt opp i 1961 og falt natt til 3. oktober 1989. 32 år senere kan man enda se et tydelig skille mellom de to sidene. Men veggen er blitt et sted fylt med kjærlighet, budskap om fred, ytringsfrihet og aksept. Noen av veggene var særdeles tunge og sank inn i meg. Andre var nydelige og flydde lett forbi. Noen var absurde og eksperimentelle, rett og slett.
Skulle ønske tiden var lenger, så jeg kunne vandret ved denne veggen, fylt av kunst inspirert av mistillit, tap, sorg, kjærlighet, hat, glede, tårer og gjenforenelse. Men jeg fikk bare gått fort forbi inntrykkene, men de satte seg en plass i meg, når hånden min berørte veggen som rammet et land som allerede var splittet før muren ble bygd. Jeg tar mitt siste blikk på den, før beina mine fører meg tilbake til hostellet for å hente bagasjen. Toget venter.